I dag har vi med oss kollega og forfatter Ingrid Bø, som skal fortelle mer om den nye boka si Kjønnsblind, kjønnsnøytral eller kjønnsbevisst. Hildegunn Sagvåg, også kollega fra UiS, vil kommentere boka etter Ingrid har fortalt. Sist bok er med i dag. Det er mulighet til å se på boka og eventuelt kjøpe den etterpå. Og kanskje få en autograf, hvis den vil det. Vi må takke universitetsforlaget, forlaget til Ingrid, som har bidratt med kake i dag. Det setter vi veldig pris på. Neste bokpresentasjon her på biblioteket, det blir fredag 20. mars. Da er det Nils Olav Østrem og utvandrerkultur som er tema. Vær så god, Ingrid. Takk. Takk for at jeg fikk komme, og takk for at dere kom. Denne boken er tenkt som en lærebok i lærerutdanning, og som kunnskapskilde for skoler og barnehager som kan tenke seg å arbeide litt ekstra med dette temaet. Og jeg tenker meg at kunnskapen også kan nytte seg folk på andre fagfelt, for eksempel helsepersonell. Og jeg tror at mange foreldre kunne ha utbytte av innholdet. Til tross for at lover og planer sier at dette skal skoler, barnehager, lærerutdanning, rådgivningstjeneste arbeide med, så er det mange rapporter som forteller at det står ganske dårlig til med praksis. Konklusjonen er vel at arbeidet for det meste er avhengig av at det finnes en eller flere ildsjeler på institusjonen, i personalet. Noen avviser temaet med å si at likestilling, det har vi holdt på med så lenge, og dessuten så er vi jo verdens beste. Jo, vi er bortimot verdens beste. I de 9 årene som World Economic Forum har rangert verdens land, så har vi vært nummer 1 én gang, og så har vi vært nummer 2 eller 3 de andre gangen. Men det er ingen av disse landene som enda har nådd målet. Og eksempelvis er jo, har vi jo her i Norge et svært kjønnsdelt arbeidsmarked og gjennomsnittlig lavere lønnsnivå i type jobber som kvinner har enn i den typen jobber som er mer for menn. Men i barnehage og skole er det ikke likestilling der. Vi behandler allerede gutter og jenter likt. Vi har likestilling. Det er omkvedet fra både foreldre og fra lærere. Det er ofte først når lærere og forskere begynner å gjøre nøyaktige observasjoner at de merker at vi enda retter ganske stereotype forventninger til gutter og jenter. Og da blir det vanskeligere for disse barna å utvikle interesser utenfor snevre kjønnsgrenser, og vanskeligere å gjøre valg av utdanning og yrke som er utradisjonelt. Og slik hadde vi kanskje ikke tenkt det. Likestilling mellom kvinner og menn, gutter og jenter, handler ikke om at vi skal bli like. Det handler om like gode utviklings- og handlingsmuligheter for gutter og jenter og kvinner og menn. Og dessuten så er det en rettighet ifølge menneskerettighetserklæringen fra 1948. Dere har fått et ark som viser en oversikt over bokens innhold. Den starter med et par kapitler om grunnleggende forståelser av kjønn og likestilling, og om hva som påvirker utviklingen. Og deretter følger et kapittel om å forstå seg selv og kollegiale forhold, et kapittel med søkelys på barn og hvordan lærerne takler barna, et om foreldre og fagfolkenes samarbeid med dem, så følger et kapittel om arbeidsmåter, og til slutt et kapittel som retter blikket fremover og sier noe om hvordan arbeidet kan bli varig og holdbart.
Boken har hva jeg vil kalle en ganske bred tilnærming til temaet kjønn i barnehage og skole. Den handler ikke bare om lærernes arbeid med barna, men også om bakgrunnskunnskap som kan hjelpe oss til å se et større bilde. En slik tilnærming er valgt fordi jeg mener at også det som skjer i hjemmet, i institusjonenes samarbeid med foreldrene, i arbeidslivet og i samfunnet ellers, betyr noe for hva som skjer i barnehage og skole. Jeg skulle ha... Skal vi se. Jeg skulle ha vist dere at vi har en plan for dette kvarteret, og nå har jeg vært gjennom hvor vi står når det gjelder likestilling og bokens innhold. Og litt mer om det da. Jeg mener det at bredden i bokens tilnærming gjør at pedagogikkfaget kan finne stoff om andre problemstillinger enn akkurat kjønn og likestilling i helt snever forstand. Det er for eksempel stoff der om barns læring og utvikling, mer generelt, om personalsamarbeid, om samarbeid med foreldre, om observasjon og om ledelse. Og at også andre fag kan bruke boken, for her er stoff med relevans for samfunnsfag, for norsk, drama, fysisk fostring, KRLE og samfunnsfag. Jeg mener at vi trenger å ha dette temaet med oss langs hele utdanningen, gjennom alle år, og gjerne inn i flere fag, og at vi ikke ender opp med at vi bare har tema kjønn og likestilling i uke X, år Y. For det at dette med å integrere det, tror jeg er en forutsetning for at vi lærer oss til å bli gode observatører og få gjort noe med det som vi enda synes trengs å gjøres noe med fremover. Men så da vil jeg gjerne si noe mer om noen aktuelle problemstillinger som jeg har valgt meg ut, og så kan dere ta opp andre eventuelt etterpå. Dette med prestasjonsforskjeller i skolen har vært et sånt aktuelt tema. Jenter har lenge gjort det best de aller første årene, men det nye er at de fortsetter å være litt foran guttene som i et sånn helhetsmål, også opp videre gjennom årene. Forspranget holder seg. Gjennomsnittsforskjellen er ikke stor, men det er uttrykt mye bekymring for hva som skjer med guttene, også med store overskrifter i media. Det har vært foreslått at det går dårligere med guttene fordi det er overvekt av kvinner blant lærerne, det som de kaller for feminisering av skolen. Men forskningen viser at det kan ikke være forklaringen. Lærernes kjønn er ikke avgjørende. En god skole er god for alle. Et annet forslag er at det ikke er feminisering av skolen, men en modernisering av skolens krav som forklarer utviklingen. I dag er det mer vekt enn før på dette med selvstendighet, samarbeid, planlegging og kommunikasjon. Og jentene kan ha en fordel her med sin sosiale orientering og sin mer samtalepregede samarbeidsform. Boken tar også opp en del andre tanker om hva som kan forklare at jentene som gruppe skårer bedre enn guttene som gruppe, og hva som kan gjøres med det. Og jeg vil også stille spørsmål om det kanskje også ligger en fare i å sammenligne gutter som gruppe med jenter som gruppe. Det kan vi gjerne diskutere etterpå. Men uansett, vi trenger mannlige lærere. Flere av dem. Og det kan være flere grunner til å arbeide for å få det til. Men spørsmålet om læreres kjønn handler ikke bare om hvor mange av hver som er lærere. Vi må også spørre om hvordan
de mannlige lærerne og de kvinnelige lærerne fremtrer. Er de sitt kjønn på ensidig tradisjonelle måter, eller går de også utenfor tradisjonelle mønstre? Sånn helt konkret, er mennene med å skifte bleier i barnehagen, eller er de blitt fritatt for bleierskift? Vi vet jo at mange er med på det, men vi vet også at det har stått en artikkel i Stavanger Aftenblad om en som blei fritatt for det. Driver kvinnene der i barnehagen mest med aktiviteter inne og står og ser på når det sparkes fotball, eller organiserer de også strabasiøse uteturer og deltar i fotballleker? Skal lærere utvide interesser og ferdighetsrepertoar blant barn, så må de gå foran med sitt eget repertoar. Dobbeltstandard, hva legger vi i det? Vi kaller det dobbeltstandard hvis vi tåler noe fra den ene gruppen som vi ikke tåler fra den andre. Hvordan reagerer lærere på høylytte krav og på avbrytelser fra barna? Reagerer de på en måte hvis det kommer fra guttene, og på en annen måte hvis det kommer fra jentene? Finns det en tendens til at en forventer at jenter skal ta hensyn til andre, mens en ikke kan forvente dette fra gutter? Det ser slik ut. Og ikke bare det, det er registrert en tendens til at både foreldre og lærere mener det vil være galt å forvente at guttene skal legge bånd på seg. Gutter må få være gutter, er omkvedet. Det er for eksempel registrert gjennom observasjon over tid at når jenter og gutter sto i konflikt om lekested eller materiell i skolegården, så ba lærerne jentene om å gi seg, om å finne på noe annet å gjøre. Guttene fikk ikke en slik henstilling. Dobbel standard er dobbel moral. Det er ikke likestilling. Klasseromsobservasjoner melder om nye jentetyper. For eksempel om jenter som ble mer høyrøstet og fram på enn før. Og det rapporteres også om nye gutter, gutter som viser omsorg for hverandre og som er interessert i å pynte seg. De gamle forskjellene finnes fremdeles, så det er sånn at det nye og det gamle eksisterer side om side, men det er mer variasjon enn det en registrerte for noen 10 år siden. Og så må vi spørre, hva betyr dette? At det mannlige generelt gis høyere verdi enn det kvinnelige i samfunnet. Lærere som har foreslått likestillingsprosjekter i barnehage og skole, de har erfart at foreldre, og særlig fedre, uttrykker engstelse for at guttene deres da skal lære noe feminint. De viser ikke engstelse for at jentene skal lære noe maskulint. Jenter som velger utradisjonelle aktiviteter eller utdanninger blir ofte sett på som tøffe i positiv forstand, mens gutter som gjør det samme ikke blir det. Og en rapport fra kulturskolene i Norge for et par år siden viste det at å gå inn for en aktivitet som oppfattes som feminin, for eksempel dans eller fløytespill eller fiolin, for gutter kan bety å bli mobbet. Generelt, å velge utradisjonelt er vanskeligere for gutter, ser det ut til. Statlig innsats, for eksempel i yrkesveiledningen, har vist et stort engasjement for å få jenter til å velge utradisjonelt, men lite engasjement for å utfordre guttene. Jentene har i økende grad søkt seg til mannsdominerte studier og yrker, men det finnes ingen parallell tendens til kjønnsintegrasjon på de kvinnedominerte utdanningene. Når det å velge et kvinneyrke ofte betyr nedgang i status og lønn for gutter, så kan vi forstå at det å arbeide for å få ungdommer til å velge utradisjonelt er vanskeligere med gutter enn med jenter. Men da må vi vel heller
engasjere oss ekstra mye enn ekstra lite. Og vi må arbeide på samfunnsplan med ikke minst lønnsnivået i typiske kvinneyrker. Til slutt noen ord om de voksne. Hva er det som gir fremgang i likestillingsarbeidet? Det er hos de voksne det største forandringsarbeidet må skje. Det er de voksne som tillater at jenter blir hjelpefrøkner, og det er de voksne som tillater at guttene oftest får gå ut først, for det blir så mye fredeligere da. Det er de voksne som aksepterer at Per ikke vil gå til komposten med avfall når han sier han er opptatt med å sykle, og det er de voksne som insisterer på at Lise skal gå til komposten med avfall om hun har sagt at hun er opptatt med å tegne. De voksne trenger kunnskaper for å kunne utvikle bevisstheten sin, evnen til å se hva som skjer, og til å handle klokt. Jeg håper at boken kan bidra til økt evne blant oss voksne til å observere kjønnede prosesser, til å reflektere over det vi ser, og til å gjøre en innsats for like gode muligheter for gutter og jenter. Og utfordringen går jo ikke minst til lærere og til foreldre. Et annet viktig poeng er at både kvinner og menn må engasjere seg i dette arbeidet. Både FN og EU har de siste 10 årene vist stor interesse for nettopp menns rolle i arbeidet for likestilling. Jeg gir meg her nå, og så kan vi ta. Ja, jeg tror også det er lettere å stå enn å sitte vagla på et sånt krakk. Ja. Ja. Kjønnsblind, kjønnsnøytral eller kjønnsbevisst? Pedagoger sitt møte med kollegaer, barn og foreldre. Jeg vil jo absolutt si at det var denne boka. Men i tillegg til det så synes jeg at hun var veldig, veldig mye mer. Og det gjorde det spennende for meg, så ikke pedagog. Det har vært en fryd å lese boka, det må jeg virkelig si, Ingrid. Og det har det vært fordi at jeg synes at boka opplyser. Altså jeg blir klokere gjennom å lese denne boka. Og jeg synes at boka inspirerer til refleksjon. Og i tillegg til det så har hun gjort meg ganske opprørt og aggressiv. Og på den måten så vil jeg si at dette er en bok til folk, og ikke bare til pedagoger, rett og slett. Det er en bok til arbeidsgivere og til kolleger, og det er en bok til folk som deltar på arenaer der det er kvinner og menn, og der det er gutter og jenter. Og det er jo de fleste arenaene våre. Det er altså med andre ord en bok for oss, folk flest, synes jeg. Og når jeg leste den, så gikk fort, eller gjerne ikke helt når jeg leste den, men når jeg satt og skulle forberede meg på å si noe tilbake til deg om denne boka, så gikk assosiasjonen min til et oppslag etter jul om kjønnsdiskriminerende barnebøker. Er det noen av dere som husker det? Det var store oppslag, på nett i alle fall, om det. Fordi at det var noen unger som hadde fått bøker til jul, og de bøkene hette Godnatthistorier for gutter, Sangbok for jenter, Kokebok for jenter. Og derfor, moro til disse ungene ble så forarget at hun la bøkene ut på finn.no, og så skrev hun: kjønnsdiskriminerende barnebøker gis bort. Og så sier hun i tillegg: i samråd med ungene gir vi bort tåpelige barnebøker som skaper kunstige skiller mellom gutter og jenter. Bøkene gis bort samlet til en familie uten barn. Kan brukes til opptenning i peisen, eller som fyllmasse i hagen. Og hun ville altså brenne ungene sine julegaver, fordi at de var kjønnsdiskriminerende og tullete, sa hun. Sånn at jeg vil jo si at denne boka di, Ingrid, bidrar i kampen mot sånt tulleri som dette er snakk om. Og som sagt så er boka veldig mye mer enn en bok til pedagoger. Du slår tidlig fast i boka, og du sa det nå når du snakket om boka, at likestilling er en rett. Så det er ikke noe som vi trenger å bruke mer tid på å diskutere, for det er på en måte fastsatt.
Men så sier du også at det er viktig å utfordre hva verdi likestillingsverdiene våre får i praksis, og det er der det begynner å skorte, sånn som du har vist på nå også. Og det er derfor jeg også synes at boken er relevant på mange andre arenaer, for det er der vi handler, at det er der vi er, det er der vi handler, det er der vi ser hvordan vi reproduserer det du argumenterer for at vi ikke skal reprodusere. Og så viser du til disse her internasjonale målingene av likestilling, hvor langt vi kom til praksis. Og da er det noen som deler det opp etter økonomisk deltaking og muligheter for kvinner og menn. Noe handler om utdanning, noe handler om politisk påvirkning, og noe handler om helse og overleving. Jeg tar det opp fordi for jeg kjente ikke til dette, og for meg var det ganske nyttig å se hva kriterier en gikk inn på når en skulle måle likestilling. Det er jo et problematisk begrep å måle, men det har gjort forsøk på det, og det gir jo en rimelighet når vi ser på hvordan resultatet blir. Og Norge, som du sa, skårer godt i mellom 1 og 3, og i 2013 så la jeg merke til at vi skårte 0,84. Det betyr at menn da skårer 1 når vi skårer 0,84 som kvinner i Norge. Og det er jo ganske store forskjeller allikevel, altså, synes jeg. Og så viser du også til EU sin måte å rangere likestilling på, der de går gjennom kriteriene arbeid, penger, kunnskap, tid, makt og helse. Og dermed ligger jo også for så vidt godt an, hvis at vi hadde vært med i EU og vært med på de målingene, noe Sverige er, og vi antar at vi ligger nok så likt Sverige. Men Sverige, som da lå best an, kom i forhold til å kunne få 100 poeng, så fikk de 74 poeng. Og det er jo ganske, det er ganske langt igjen til 100. Selvfølgelig så er det 100 som skulle vært rimeligt, og ikke noe mindre enn at det var likt. Men det er ikke, altså, grunnen til at jeg sier dette, selv om det ikke er for så vidt fokus i boka, det er at jeg synes at det fungerer som et veldig godt bakteppe for å forstå det du har skrevet i de andre kapitlene. Og sånn så oppfatter jeg deg, Ingrid, at ditt hovedbudskap er å vise til hvordan en praksis som vi har i barnehage og skole og ellers i samfunnet reproduserer oppfatninger av jenter og gutter og av kvinner og menn som ikke, og i heimen ellers og i samfunnet for øvrigt, som vi reproduserer holdninger som vi ikke ønsker å ha gjennom måten vi handler på. Sånn at det vi er stort sett kjønnsblinde, og vi er stort sett kjønnsnøytrale. Og det er ikke godt nok, for da gjentar vi gamle stereotypier som vi holder på med, og som er sånn at de ikke gir gode vilkår, hverken for gutter eller jenter som skal vokse opp, og heller ikke for kvinner og menn. Du tar opp eksempel på hvordan man kan jobbe med dette i barnehage og skole, og du presiserer hvor viktig det er, som du også var inne på i fremlegget ditt, at den trekker inn foreldre i det arbeidet. Fordi at hvis foreldrene får en forståelse av hva hensikten med arbeidet er, så er det lettere å få det til. Lettere at fedrene ikke blir engstelige for at guttene skal bli feminine, for eksempel, som du tok opp selv. Du viser også til at det er både gutter og jenter som taper på at vi har ulikestilling, som du kaller det. Og som du presiserer, og du gjorde også nå, at det er forskjell på ulikestilling og det å ikke være for likestilling. Sånn at jeg oppfatter at din motivasjon er optimale oppvekstvilkår for gutter og jenter i forhold til barnehage og skole, der de kan påvirke oppvekstvilkår, men også der de kan få ringvirkninger lenger ut i samfunnet. Så peker du på at det er flest kvinnelige pedagoger, og at skolen er feminisert, sies det, men at det faktisk ikke er uttrykk for en negativ karakteristikk, men at det er sånn det blir brukt. Og så peker du på noe som gjorde meg veldig opprørt, og det er at når det blir påpeket at gutter presterer mindre, dårligere enn jenter nå, i det siste, til forskjell fra tidligere, så vekker det stor oppmerksomhet. Selv om forskjellen ikke er så kjempestor, og tidligere så var i alle fall høyere utdanning veldig mye tilrettelagt for menn, og det var flere menn som tok høyere utdanning, det vet vi jo alle, og da hadde vi ikke i nærheten av det engasjementet før kvinnebevegelsen kom på banen. Sånn at det er også en del av historien som vi er jo i en type utvikling, der sånne bøker som dette er nødvendige for at vi skal kunne
fremme den utviklingen som er i tråd med de verdiene vi stort sett har. Så en ting er å bli bevisst på kjønn og betydninger, og en annen ting er også å få alternative handlingsmåter når vi er klare over at vi reproduserer disse kjønnsstereotopiene som vi ikke ønsker egentlig, men som vi bare gjør. Jeg fikk jo en assosiasjon til Galias døtre også, altså det er av og til kjekt å ha levt noen år og huske hva som var skrevet på 70-tallet. Galias døtre, som mange av dere helt sikkert har lest, men gjerne ikke alle, så bytte alle kvinnelige ord med alle mannlige ord med kvinnelige gjennom en hel roman, og det var jo fornøyelig å bytte kjønnsrollene. Så det heter ikke menneskeheten, det heter kvinneskeheten og sånn utover. Og det var utrolig sjelsettende å lese. Så da ble vi også riktig ristet opp, altså. Sånn at jeg synes jo at når du da henter fram gode eksempler på en annen type praksis, så må det være veldig takknemmelig for pedagoger i skole å få, og i barnehage, for å se hva det faktisk er mulig å gjøre, og ikke bare få teorien å bli forarget, og så gå ut og gjøre det samme som alt de har gjort. Pedagoger sitt arbeid, jeg er ikke pedagog, og derfor så var det jo litt nifst å si noe om denne boken til deg, så er pedagog selv. Men i alle fall, så synes jeg at det som ligner på mitt fag, som er sosialt arbeid, det er at det handler om relasjonsarbeid, begge deler. Altså pedagogisk arbeid er mye relasjonsarbeid. Og det er også nær i slekt med veldig mange andre arbeidsoppgaver innenfor velferdsstaten. Og i tillegg til de assosiasjonene som jeg da hadde i begynnelsen til denne moro som averterte barnebøkene på finn.no til brenning, så fikk jeg en assosiasjon til den helt ferske avhandlingen til Tonette Myking. Så hun la frem forsvarte sin avhandling her nå i januar. Og hun har sett på hvordan sosialt arbeid utføres innom sosialkontor og NAV. Og så sier hun, hun har gjort en analyse utifra et marxistisk perspektiv med en standpunkt feministisk analyse. Og det hun viser, det er at disse tradisjonelle omsorgs- og relasjonsyrkene har startet sin utvikling av kvinner i heimen, og så har de blitt utviklet til å bli profesjonelle arbeid. Og hennes analyse viser at det sosialt arbeid i sosialtjenesten tidligere kunne godt kalles et ivaretagelsesarbeid. Men gjennom den gjennom new public management, gjennom disse styringssystemene som vi nå har, så blir den type arbeid mer presset inn i et ytelsesarbeid. Det er en problemstilling som jeg skulle på en måte gjerne likt å utfordre deg litt på, Ingrid. Fordi at skolen står også i den situasjonen med krav til målstyring og med press på ressurser, og der det som du kan rapportere får større oppmerksomhet enn innhold og prosess, som er hovedsaken av det pedagogiske arbeidet, sånn som jeg oppfatter deg. Og jeg vet ikke hva du ville sagt om det, men det kan gjerne være grunnlag for enda en ny bok. Men jeg tror at det er vi står inn, selv om politikerne sier at dette er det ikke farlig, er ikke det fare for, så er det likevel de styringsmekanismene de viser i praksis at vi allikevel må forholde oss til i våre velferdsyrker. Men det som jeg synes i alle fall er aller mest spennende med boka, det er at du viser så veldig tydelig denne forskjellen på teori og praksis, at jeg blir oppmerksom på mine reproduksjoner som jeg ikke ønsker å gjøre, og det tror jeg er veldig nyttig, for på annen måte så kan jeg ikke forandre meg. Og derfor så vil jeg takke for dette bidraget, for at det inspirerer, og for at det gir mulighet til refleksjon, og så synes jeg jo også det er flott å bli forarget. Det må jeg virkelig si. Det er der mye energi i. Tusen takk skal du ha. Tusen takk til begge to. Nå er det en gyllen anledning til å stille spørsmål både til Ingrid og til Hildegunn. Er det bare opp med hånda hvis det er noen som har spørsmål?
Eller så nevnte du, Ingrid, i sted, at det er lett å snakke om gutter som en gruppe og jenter som en annen gruppe, men at vi godt kunne snakke om det etterpå. Da tenker du kanskje på å heller gruppere i forhold til... Ja, for eksempel når det gjelder dette med prestasjoner i skolen, så er det jo i dette her lille forskjellen som er på gjennomsnittsplan, så gjemmer det seg jo så store variasjoner. Du har jo jenter som ikke klarer seg, og du har gutter som klarer seg veldig godt. Og hvor mye hjelper det da med den oppmerksomheten som nå er så veldig fokusert på det gjennomsnittlige? Og det er jo noe annet som er litt pussig med den interessen. Du nevnte at det var så mye mer bekymringsmeldinger nå enn det var før. Og en annen side som ble trukket frem av en masterstudent i Oslo, som så på medias behandling av dette temaet med gutters og jenters prestasjoner fra, jeg tror det var i 80-årene en gang, til på 2000-tallet, fant ut at mens man tidligere, når jentene hadde det med å falle litt tilbake, etter hvert som de kom oppover i skoleårene, så sa man at de måtte skjerpe seg for å klare å ta igjen dette her. Mens det store i medias behandling om gutter er at nå må skolen skjerpe seg. Og hvorfor den forskjellen? Og det er vel verd litt ettertanke, synes jeg. Men kanskje vi like godt kan begynne å se mye mer på andre ting. Og det er det jo noen som har gjort med nyere avhandlinger, som peker på det at kjønn som en faktor, det er lite interessant egentlig, som å forklare prestasjonsforskjeller. Etnisitet slår mye mer igjennom, sosial klasse mye viktigere, og det kan være enda mange andre ting som gjør at kanskje vi med fordel kan droppe akkurat den der store bekymringen for den lille forskjellen som er at og så tenker jeg, i den grad det er noe i dette her at jenter får fra mye tidligere tidspunkt stilt forventninger til seg om å være flittig og passe på og gjøre alt de skal og sånn, om det kan at vi kan være like omsorgsfulle med å formane guttene til det samme, at det er noe med kulturen for hva som er kult for gutter og jenter, som det nytter ikke å komme nå i dag og si at det er noe galt med den kulturen, og noe bedre med den kulturen til de som er ungdommer. Det er vi som foreldre som helt fra starten må tenke sånne tanker om at det er like viktig å stille sånne krav til gutter som til jenter. Og altså, det er så mye som er veldig interessant innenfor dette feltet her. Og jeg tenker, man kan ta opp tusen ting i den forbindelse. For eksempel forskjellen mellom why have there been no great women artists, for eksempel, som jeg har vært en del opptatt av. Og nå er det flere kvinner som går på kunstakademiene enn menn, men det er fortsatt flest menn som blir innkjøpt i samlingene. Christian Bjelland i går i Aftenposten, han skal ha kjempeutstilling på Høvigodden, og der var det, altså hans privatsamling, der var det vel, 12-14 menn og en dame? Ja. Av de han har kjøpt inn, ikke sant? Mm. Men det var nå det. Som sagt, det er mye man kan si. Og det der at damer snakker mest, det synes jeg jo bare en fordel, at ikke guttene snakker like mye. Men det som jeg lurer på, mitt spørsmål er det noen som gjør noe med næringslivet? Altså, hun der som brenner bøker, det er jo nydelig, men de gir ut haugevis av lyserøde bøker, prinsessebøker, lyseblå bøker og alt det der. Og nå, altså jeg holder på å begynne å grine når de nå også har fått lyserød Lego og jentelego, ikke sant? For før, altså guttelegoen er jo en helt annen verden. Og det er ikke det at man ikke kan kjøpe guttelego til jenter, men de vil jo ha lyserød ransler, og de vil ha lyserød Lego, ikke sant? Så det er næringslivet jeg tror man tar tak i. Ja, jeg skal stoppe.
Ja, du har et poeng der, og det er klart at sånn sett på visse områder, dette her med rosa og blå avdelinger og alt sånn, og klær, så er det nesten blitt verre i de senere årene. Mye verre. Man må vel se det som en oppgave å henvende seg til næringslivet, akkurat hvordan man skal få til forandringer der, det vet jeg sannelig ikke. Men jeg kom til å tenke på underveis at jeg må få sagt at de tingene som jeg har pekt på når det gjelder å beskrive litt av det som foregår i skole og barnehage, betyr ikke at alt som foregår er skjevt og galt. Det er jo selvfølgelig mange som er gode, og som er arbeider med bevissthet. Det finnes menn som går inn for og dette feltet, og det finnes damer som er lite bevisste, og det finnes alt. Men min oppgave har jo vært å peke på akkurat det som vi enda trenger å bli litt mer bevisste på, og at det er en del mer vi kan gjøre. Men det må for all del ikke oppfattes sånn som at alt det skolen og barnehagen gjør på dette området er galt, og det finnes også noen som har prosjekter, og som jobber veldig fint med dette her. Og det som da er interessant, det er at når man gjennomgår for eksempel sånne prosjekter over hele Norden og prøver å trekke ut hva som er det vesentlige, så ender man opp med å peke på sånt som handler om de voksne. Og det gjelder i andre sammenhenger også, at vi blir stående med det, og egentlig så tror jeg det er lettere for foreldre å ta det og bli bevisst gjort litt mer på at vi kanskje gjør en del ting som vi ikke egentlig ønsker, enn om vi går ut med at ja, nå skal vi ha prosjekter for vi skal forandre guttene og jentene. Det tror jeg de mer reagerer mot, men det kan jo være mange andre poeng som det er viktig å snakke med foreldrene om, og jeg synes det er viktig, hvis man vil ha et prosjekt av noe slag, å trekke de inn tidlig og få frem eventuelle sånne engstelser for at dette skal gjøre at guttene blir feminine, og få frem andre former for engstelser, sånn at man har foreldrene med på laget. Det tror jeg er viktig. Jeg kjenner et eksempel på en mor som kom hjem og var veldig opprørt over at de på skolen skulle ha jentene inn i en gruppe som skulle få gjøre sånn, og så guttene inn i en gruppe som skulle få gjøre sånn. For hun mente at nå var det jo om å gjøre at gutter og jenter var sammen. Og med litt samtale om at det kan være grunner til at man deler dem for visse konkrete formål i visse avgrensede perioder, og med å gjøre det så vil vi oppnå sånn eller sånn. Og straks hun fikk en forklaring på hva som kunne være tanken med dette her, så var hun med på notene. Ja, det så hun. Så i stedet for at du har sinte foreldre da, som jeg bekymrer deg for både det ene og det andre, så få det med tidlig hvis du planlegger å lage et prosjekt. Og en annen ting som går frem i disse oppsummeringene av hvordan man skal komme videre og hvordan man skal få det til å bli noe som er holdbart, det viser jo at det er jo utrolig viktig at en hel institusjon vil noe, at ledelsen vil noe, at ledelsen støtter opp, og at ikke det å arbeide blir noe for den enslige ildsjelen i den ene klassen. Det er viktig at en hel skole eller en hel barnehage går inn for dette. Og det er ikke lenger enn til Sandnes, hvor de for noen år siden hadde noen som ville gå i gang med et likestillingsprosjekt, og til og med personalet var mot det, for de sa likestilling i barnehagen, det kan ikke være aktuelt. Og så insisterte noen ledere på at det skulle gjøre, og så hadde de disse prosjektene,
Og de lærte seg å se på hva som foregikk med et annet sett med briller på en måte, som gjorde at nå så de nye ting, og de så at dette var både viktig og kjekt å holde på med. Så det der med at vi får litt mer kunnskaper, og at vi kan bruke det til å se bedre og reflektere mer, det tror jeg liksom er et lite klu. Men jeg har bare en liten kommentar til det med næringslivet, for i forbindelse med den brenningen av bøker så intervjuet de jo også forlagene og spurte hvorfor, hva er verden og verdien med dette her, og da sa de det selger, så vi holder på det så lenge det selger. Det var ren økonomi, og det var det, så enkelt. Mm. Så det er klart det er en jobb å gjøre. Ja, jeg vet ikke om det er et spørsmål, men jeg hørte Hans Wilhelm Steinfeld en gang for noen år siden. Mm-hmm. Han var i et medisinsk selskap og snakket om det russiske helsevesenet. Mm. Og det han sa var at de fleste legene i Russland på den tiden var kvinner. Mm-hmm. Og legeyrket var et meget lavstatusyrke. Sykehusene fikk få bevilgninger, og folk var livredde for å komme inn på sykehuset, for de kom ut på andre enden i kister. Han satte det selvfølgelig veldig på spissen. Men når du ser nå på de flinke kvinnene i skolesystemet, og også innen medisin, tannmedisin, og også på Tekniske Høgskolen i Trondheim, så er det kvinnene som dominerer. Og hva jeg tror at det er i forhold til næringslivet og i yrkeslivet at kjønnskampen nå må gå, sånn som Hildegunn også legger vekt på i sin doktoravhandling. Mm-hmm. Sånn at det som drysser ned til barnehagene og til skolene fra det faktiske livet, holdt jeg på å si, fra næringslivet og fra, det kommer til å fortsette å skje før det skjer noe der. Altså foreldrepermisjon og permisjon for menn og i forhold til barn synes jeg er veldig sentralt i likestillingsarbeidet for at det skal skje noe i forhold til kjønnsforskjellene. Ja. Mm-hmm. Nei, men de kan, ja. Det går jo på det at, og det er vel noe av bakgrunnen for at jeg også har valgt et sånt bredt perspektiv, at alle disse tingene henger sammen. Og du får ikke likestilling i arbeidslivet før du får likestilling hjemme, og du får ikke likestilling hjemme, liksom alt går i hverandre. Men jeg tenker og har som bakgrunn for å skrive dette her også at å komme videre forutsetter at vi kan litt om det, ikke bare at vi mener ting, for det er ganske vanlig å ha mange meninger på dette feltet, men kanskje ikke fullt så vanlig å vite at det ligger en ganske stor sektor av forskning og utviklingsarbeid, rapporter, det er mye man kan lære hvis man går inn for det. Men det er vel kanskje også sånn som du påpeker, Else, at det er strukturelle endringer, altså du nevner foreldrepermisjonen, altså at den tvinger fedre til å være hjemme, ikke at den har et frivilligt valg, at det er mer effektivt enn faktisk å snakke om verdier og andre ting, altså at det er på det strukturelle vi må ta det, stille krav til styrerepresentasjon og ja, andre, ja. Ja, faktisk. Ja. Mm. Fordi at da må en gå den veien til holdninger eller til praksis etterpå. Ja. Mm. Ok, men tusen takk til dere for at dere stilte opp. Kjempefint. Takk.